Akkurat jeg på butikken og bunkret opp med noe Pepsi, så står en feit faen av en gammel kar bak meg skal ha cola. Og ikke en jævla halvliter, men en sekspack med 1,5 liter. Så snudde jeg meg og så sa jeg til en, visste ikke at de selger avføring i væskeform her. Så spurte meg hva jeg mener. Sa at du vet akkurat hva faen jeg står her og snakker om. Så dyttet jeg han, helt forsiktig. Han mistet jo selvfølgelig balansen. Tryna kom kjapt opp igjen og var forbanna. Prøvde å si til meg at han kjøper akkurat hva faen han vil. Tok jeg et dypt drag, satte jeg Pepsi'en ned, sødde jeg meg ordentlig rundt, så sa jeg DU SETT DEG NED, GAMLE MANN! På kveld gir meg dette beistet. NEI! Vi griser på slipset. Tacosaus på slipset! Ja, du hører på meg, jeg er... HÅR! Det er forpult i kjeften din igjen! De forpulte drittunge! Sitte hjemme på gutterom og tror jeg er så jævlig sjef! Du har hatt helvete ut av den lobbyen nå! Jeg hører ikke dritt av... Streker med Oscar, a.k.a. The Punisher, a.k.a. The Rock, a.k.a. faren din. Hva kan jeg bistå med, mann? Jeg trenger på ordentlig bidrag, motherfucker. Da har du kommet feil, kompis, for jeg er ikke godt for et rødt jævla øre. JEG HAR IKKE GÅTT FOR ET RØTT JÆVLA ØRE! Så ikke ring her om penger igjen! Hold! Da er du for purt i kjeften din, gutten din! Du snakker faen ikke sånn til faren din! Så snakker du ikke til faren din! Hold kjeften, så betaler du det igjen! Akkurat som mora mi! Du er akkurat som mora mi! Du er akkurat som mora mi, for purt i... Å, jeg har den. Jeg har den, jeg har den. Åh, faen, dere stakker. Du har fått meg til å innse. At jeg elsker meg selv. De treffer jo faen meg også, vet du. Det er meg de ser på, tydeligvis. Jeg kommer shoppen, jeg. Nei, ikke med dere. Hæ? Breaka igjen? Knocka igjen. Nice. Knocka han bakerste. Ja, da han er breaka, tror jeg. Nei, nei, gikk til høyre, han andre under brua. Vi kan ta bilen, Thomas! Ja, det er ikke safe å ta den bilen nå, for de er rett foran her. Får du tagga? Nei, jeg får ikke det. Jeg må da stikke. På brua. Han ene skal være rett over dere, han andre skal være ved brua. Det var en som... En knocka. Danna igjen, danna igjen! Han finisher! Åh, så noob! Åh, han der er så dårlig, han står bare... Åh, nei! Knakk stolen sammen nå. Se hva jeg sitter og gamer på nå! Fy faen! 500, 100k, 150. 250, 250. Jeg vet det er ufokusert, men det er litt sånn her. Vittne til historie her, helt riktig, helt riktig. 250, 250, 250, 250. 1 million, 1 million! Nå trenger vi 250, eller 100k. Og det er ikke en forpult jævla dritt, så jeg fucking skammer igjen.